sammen, og god morgen. Nå er klokka halv to, og det jeg egentlig har gjort er nada. Jeg har kjørt to kompiser hjem fra togstasjonen. Det er det jeg har gjort, because I'm the private chauffeur her. I dag så er planen at jeg skal til bestemor klokka 5, og spise middag der, og så skal jeg da til venninne mine i Re på en slags vinkveld, bare at jeg ikke skal drikke, fordi jeg skal jo til Oslo i morgen og drikke, så jeg orker ikke å ta dobbelt opp, pluss at jeg må stoppe litt tidlig i morgen. Så jeg skal kanskje få være med dem. Det blir jo uansett hyggelig. Skal vel Sille sove hos meg, kanskje? Vi får se hva som skjer. Fordi Sille og jeg skal jo til Oslo i morgen. Og nå må jeg veldig på do. Jeg må kjempebæsje. Så jeg tror jeg bare gjør noe. Ok, så nå vurderte jeg egentlig bare å svare på litt flere spørsmål. For å bare fylle ut de vloggene her. Det er så mange sånne kjærestespørsmål og sånne her. Hvem av youtuberne vil du hukka med? Hvem av youtuberne vil du ha sex med? Det er veldig mange som spør om jeg kan ha en house tour, aka en apartment tour. For jeg har jo ikke noe hus, men jeg har en leilighet. Og så er det veldig mange som lurer på om jeg har kjøpt eller leid. Og det spørsmålet har jeg jo svart mange ganger før. Men jeg har kjøpt den leiligheten jeg sitter i nå. Det er en nesten 50 kvadrats leilighet. Og som ligger i Tønsberg, så jeg bor i Tønsberg. Jeg vet ikke om jeg kommer til å ha apartment tour, fordi det er litt sånn her, jeg gidder ikke. Jeg føler at dere har sett hele leiligheten uansett, hvordan jeg på en måte viser den. Og jeg kommer ikke til å greie å filme noe bra apartment tour uansett. Fordi det er, jeg greier ikke å lage sånne videoer. Jeg vet ikke, jeg har ikke gjort ferdig leiligheten i det hele tatt. Det kommer nok til å ta veldig lang tid. Men hvis det kommer, så kommer jeg til å si ifra. Men akkurat forløpig så kommer jeg ikke til å vise det. Hvorfor startet du med Fortnite? Altså, det kommer så sinnssykt mange Fortnite-spørsmål fra spesielt gutter, og jeg synes det er veldig gøy, fordi hvis jeg kan treffe noen gutter ved å spille Fortnite, altså, som ser på min kanal, så er det veldig fint. Men grunnen til at jeg startet å spille Fortnite er fordi at jeg lenge har hatt lyst til det, men jeg har vært litt sånn fått veldig adrenalinkick bare å spille en gang. Og så nå har jeg på en måte skjønt hvordan man gjør det. Jeg sier ikke at jeg er god, for det er jeg i hvert fall ikke. Jeg skjønner på en måte hvordan jeg gjør ting. Så jeg synes egentlig jeg spiller det bare for gøy. Kan du spørre om pappaen din kan vise sixpacken i en video? Pappa har ikke sixpack. Den eneste sixpacken han har er en øl-sixpack i kjøleskapet. Kan du synge en sang for oss? Bæ, lille lam, har du noe? Dette er egentlig ikke et spørsmål, men føler for å si det. Det er ikke et krav å poste ting på YouTube hele tiden, og det kan hende at man har andre ting å gjøre, og at man er opptatt eller andre ting. Det er helt sant. Man har ikke, altså, om jeg kan si det på den strenge måten, så har ikke jeg, jeg skylder ikke dere å legge ut video hver uke. For meg selv, og for deres del, og for oss sammen, så selvfølgelig så funker dette her enn meg og dere greiene mye bedre hvis jeg laster opp oftere, fordi da får dere liksom en ukelig dose av meg, og da glemmer dere ikke meg. Og for at jeg også skal holde meg på topp, så må jeg laste opp jevnlig. Jeg ikke har det bra, eller når jeg ikke føler for det, eller generelt bare er veldig sliten, så prioriterer jeg min egen helse fremfor å laste opp videoer, og det håper jeg dere forstår. Etter at det er veldig mange unge som ikke tenker over den delen ved å være en YouTuber, at man har et liv ved siden av. Jeg, som alle andre YouTubere, er akkurat som alle andre mennesker, har akkurat de samme, så å si nesten de samme rutinene og samme system. Vi er alle mennesker, så det er veldig viktig å huske på det når, før man kommenterer dritt på en YouTuber som ikke har lastet opp video på to uker eller mer. Tenk litt gjennom at du snakker faktisk til et menneske, og at det mennesket kan av personlige grunner ikke ha kunnet laste opp videoer. Dette har jeg ikke snakket om på YouTube egentlig, men var det vondt å ta piercing i nipperen? Det kanskje er litt tabu å snakke om at man kan ha en piercing i nipperen, men for meg så er det bare sånn, embrace your body. Så tok jeg piercing i nipperen i magaluf, og jeg var jo veldig beruset, fordi det var i sommer på jentetur. Da bestemte vi oss for at vi egentlig skulle ta tatuering, men så tenkte jeg at jeg vet ikke, jeg fikk den der klumpen i magen at jeg kom til å angre, fordi jeg var full, så jeg visste ikke helt hvordan det kom til å se ut sånn i evre tilstand. Så da endte med en piercing. Jeg vil ikke akkurat si at det var noe bedre tilfelle, men i hvert fall. Hun som tok den var svensk, så jeg følte meg litt trygg, for da forstod jeg hva hun sa ordentlig. Det som var litt morsomt var det at hun sa hele tiden at hun skulle putte på sånn emblaplaster, som er et plaster som bedøver der du har puttet på plasteret. Og hun sa hun gjorde det og sånn, men hun puttet aldri på noen emblaplaster. Hun bare løy til meg. Så tok hun denne klypa, og så sa hun at jeg skal bare sjekke hvordan det ser ut, hvor jeg skal sette den. Og så plutselig så bare fjom, når det er gjennom, jeg bare så tenkte jeg sånn, her var det det? Det var ikke så vondt som jeg hadde sett for meg. Jeg trodde jeg skulle få sånn skikkelig sånn stiv følelse i hele kroppen, og det bare skulle være sånn skikkelig sviefølelse hele tiden. Men det gikk overraskende greit. Det var det jeg hadde for disse spørsmålene her. Jeg vet ikke, jeg måtte bare fylle vloggen med noe. Ok, nå skal jeg dra mot Re, men først så skal jeg ta litt sol, for det skal jeg unne meg. Det er så deilig å ta litt sol når man lyser.
Okay, I'm driving to the sun. People are looking at me weird because I'm recording myself. Så slippery outside, you know. Vel, det er så glatt, jeg elsker det, fordi da kan jeg liksom sladde litt, og da blir jeg sånn der, woohoo! Ja, jeg filmer meg selv. La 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 la. Vet du hva, synes det er fint og hvitt der, eller sånn? Na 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 na. Uansett sånn, vi ikke blir for meg. Det gikk jo bra. Det var en bumpy ride, for å si det sånn. Å, herregud. Men nå er jeg her, så nå skal jeg bare innta sol. Og så er det sånn, guys, vi har det. Nå er klokka 7:30, og jeg er hjemme i Re. Eller, vi har nettopp vært og spist middag hos bestemor og bestfar. Og jeg filmet ikke det, fordi, nei. Og nå skal jeg på den jentekvelden. Jeg tror ikke jeg gidder å filme det heller, fordi jeg har mer lyst til å være med dem enn å drive og filme dem og putte kamera på trynet deres hele tiden. Så jeg håper dere forstår det. Jeg er sliten. Jeg vet ikke hvorfor, jeg har ikke gjort så veldig mye i dag, men jeg må få redigert denne vloggen sånn her etterpå, eller i kveld uansett, så jeg tror jeg blir hos jentene et par timer, og så drar jeg etter det, fordi jeg må få gjort det her. Hei, nå har jeg endelig kommet meg hjem. Jeg tenkte egentlig bare nå å redigere, for klokka er 11, så jeg skal redigere denne vloggen her, og så gjør den klar, for i morgen skal jeg til Oslo. Så jeg drar ganske tidlig i morgen, så jeg orker ikke å begynne å redigere på det her i morgen. Tusen takk for å se på denne videoen, og så håper jeg du likte den. Og hvis du likte den, så gi den en tommel opp. Og så abonner på kanalen, og så snakkes vi. Ha det!